Ganske mange, ja. Hva var temaet helt på slutten? Utrangeringsverdi. Hva var også temaet i forrige time? Linjær avkastning. Hva betyr linjær? Rett linje. Hva er eksponenten da? Førstegradsligning. Stemmer. Hvis det er positiv stigningstall, eller hvis det er positiv koeffisient foran den uavhengige variabelen, hva kan vi si om stigningstallet til den rette linja da? Positiv, ja. Hva kan vi si om koeffisienten foran den uavhengige variabelen x, eller i dette tilfellet året da? Er den positiv eller negativ tilfellet her? Negativ, ja. Mange av dere har levert inn øving 2. Ganske mange. Husker dere øving 6 i øving 2? Nei, oppgave 6 i øving 2. Det var den maskinentreprenøren som hadde noen dumpere, som hadde noen avskrivninger og hadde lineære avskrivninger på denne formen. Denne formen her. Er dette lineært i tid? Hva er det som er uavhengig av variabelen der? Hva er det som er variabelen på x-aksa, skal jeg til å si i det tilfellet der? T, ja. T for tid. Så vi kan gjerne skrive tid her. Tid i år. Sånn. Tid. Og hva er det som er på y-aksen her? Restverdien, ja. Restverdi. Og den restverdien kalte vi V av T. Verdi, eller restverdi, om du vil, av T. Greier vi å se her hva koeffisienten Bjørnar er? Bare på strak arm, uten å gjøre noe regning. Hva er Bjørnar i tilfellet her? 500 000, ja. Stemmer. Hvis vi ser på løsningsforslaget, det er denne oppgaven her. Vi skulle plotte det her. I stedet for å avskrive verdien til maskinen til 0 etter 5 år, så kan LA Nordhaug AS ha en avtale med leverandøren av dumperen til å selge til avtalt pris tilbake igjen etter 5 år. Og denne prisen, eller restverdien, kaller utrangeringsverdien, og det han ble enige om da, har en avtale om at de som salgte dumperen skal kjøpe den tilbake etter 5 år for 500 000. Så da er altså utrangeringsverdien, eller restverdien, 500 000. Og hvis vi da skal plotte den her, og vi kjøpte den for 2,5 million, en sånn maskin koster 2,5 million, og etter 5 år så er det verdt 500 000. Og så skulle vi plotte dette her, plott verdien som funksjon av T, og markere utrangeringsverdien. Det var oppgaven. Dette er løsningsforslaget på øving 2. Og her var det dere lærte i bedriftsøkonomi i forrige time. Hvis jeg spør, ja, det står jo her egentlig da. Men ute fra grafen, greier dere å se hva prisen på dumperen er? Når du kjøper en splitter ny i butikken, skal jeg til å si, hva er prisen på dumperen? 2,5 mil. Det er det en dumper koster når du kjøper en splitter ny i butikken, skal jeg til å si. Og så, hvis vi tar og så du ser at verdien her er det som er på y-aksen her, og så er det antall år tid som står her. Vi burde skrive en T her, synes jeg da. Men hvis du har null restverdi, hvilken av disse to røde eller blå grafene er det som representerer det tilfellet når dumperen ikke har noen verdi etter 5 år? En rød, ja. Men hvis dumperen, la oss si da, hadde hatt 1 million som utrangeringsverdi, hvordan ville den grafen ha gått da?
Hvis dumperne hadde hatt 1 million som utrangeringsverdi etter 5 år, hvordan har da den grafen der blitt endret seg? Hvordan har grafen da gått? Hvis vi tar en 500 000 da utrangeringsverdi, så er den blå. Men hvis det hadde vært 1 million, så hadde den gått derifra, ja, nå greier jeg ikke å tegne det her da, og derifra og dit. Altså fra det punktet der, om du vil. For der er det 1 million, ikke sant? Bort der. Der er det 1 million, så gått derifra og opp. Så da, det her illustrerer det vi har sagt tidligere, at det vi lærer om i matematikk, det får vi bruk for i mange andre fag, i logistikk og økonomi og andre fag. Og det skal vi faktisk gjøre enda flere eksempel på i dag. Vi skal gjøre mye eksempel i dag, jeg skal til å si lite teori, men mye eksempel. Ok, da tar jeg og viser ut dette her. Så hvis vi ser på stigningstallet, stigningstallet på en ene, på den røde, en av dere som fikk et svar på det her, stigningstallet på en røde. Ja, stigningstallet til en røde, ja, var minus 500 000, den røde, minus 500 000, hva det betyr? Ja, det er helt rett, og det skal jeg si høyt så alle hører det. At stigningstallet her nå, det er minus 500 000 for den røde. Og det har en betydning i den økonomiske verden. Det betyr at dumperen sin verdi synker med 500 000 i året når vi er i det røde tilfellet. Når vi er i blå tilfellet da, hva var verdien da? Er dere som husker tallet? Det var minus 400 000, ja, det stemmer. Og hva betyr minus 400 000 i det blå tilfellet? Hva betyr det i en økonomisk sammenheng? Ja. Da taper dumperen seg 400 000 i hvert år. Så da er det litt mindre tap. Litt mindre tap i året. Og da har du et annet stigningstall. Det stemmer. Så du ser, øvingene i matte, de er viktige i bedriftsøkonomi og makroøkonomi og operasjonsanalyse og SCM Supply Chain Management og andre fag som dere har eller kommer til å ha senere. Da slår vi opp i kompendiet, og jeg tror vi skal ta og slå opp på side 104. Det er faktisk litt repetisjon her i dag. Blir det vel egentlig, men vi tåler vel det. Vi tåler vel det. Gå på side 104 i kompendiet. 104. Kvadratiske funksjoner kalles også parabler. Den har dere vel sett, den ser sånn ut. Hva er den uavhengige variabelen i dette tilfellet på ligning 246? Hva er den uavhengige variabelen i ligning 246? X. Ja, eller bare x er variabel. Og hva er konstantene i det tilfellet der? ABC. Det er bare konstanter. Så derfor, for å understreke det faktum at høyresiden her varierer med x, og at det er x som er en uavhengig variabel, så kaller vi den funksjonen her for f av x på denne måten. Det kaller vi f av x på denne måten. Det er for å understreke at dette er en uavhengig variabel. Så det x'en er på en måte inputen. For hver x vi setter inn, så får vi en output. Så x'en er input, og f av x'en, om du vil, er output. Og her er typiske variabler, kvadratiske ligninger, eller såkalte parabler. Og i det røde og det grønne tilfellet her nå, selv om det står her da, hva kan du si om koeffisienten a foran x i andre leddet i det røde tilfellet? Positivt, ja. Hvordan ser du det?
Ja, det er sånn smiley face way. Og den blå da? Negativ, ja. For det vi har plottet her, det ser vi jo her nå. Kan vi se. Her, den blå er jo den der, jeg vet ikke om dere ser det, men det er altså minus x I andre. Minus foran. Og den her, den pluss x I andre, og da går den sånn. Så da ser dere, kan ha det her som huskregel, at dette bare to parabler. Men paradoksalt nok da, så det to sad face parabler, faktisk, McDonalds-logoen laget av. Men det kanskje det ned da, han kloven til McDonalds, ikke han litt sånn deprimert og sur? Eller tar de feil? Jeg vet ikke. Men la oss gå på neste side. På side 105, helt øverst på side 105, det noen eksempler på kvadratiske funksjoner eller parabler. Og der vil jeg se på g av x og h av x og skrive et liten kommentar. Se på side 105. Side 100, og sa jeg rett nå. 105, ja. Der vil jeg at vi skal se litt på den røde. G av x er lik x I andre. Og så har vi h av x er lik minus x I andre. Og så skal vi regne ut. Og du kan bare klodde på siden, for det her står ikke I kompendiet. Så du kan bare klodde der nå, for jeg tror dere har litt plass øverst på side 105. Og da skal vi regne ut. Regne ut. Sånn. Regne ut g av tre og h av tre løsning. G av tre. Sånn det vi skriver det når vi skal regne ut en funksjonsverdi, og dette det vi må gjøre hver gang når vi skal plotte verditabell, når vi skal plotte en figur. Da det dette vi må gjøre. Da skal vi regne ut output-verdien. Så her spør de etter output-verdien. Regn ut, og så det her betyr finn output-verdi. Om du vil. Finn output verdi. Det det oppgaven går ut på. Da regner vi ut den første. Det tre I andre. Vi skal komme frem til et poeng, nemlig, selv om det kanskje ser litt enkelt ut. Tre I andre, og det h av tre. Det lik, hva for noe? Minus tre oppverdi. Hva minus ganger minus? Ja. Men det minus ganger minus her? Hva det som skal opphøyes I andre her? Det bare tre, eller også minusen? Ja. Så det blir minus ni her. Og nå skal vi ta ett eksempel til, da, som ikke står der. Og jeg tror dere får plass til det. Skal vi kalle det for p av x da? Da tar vi ett eksempel til. P av x lik minus x I andre. Og så skal vi regne ut p av 3. Hva blir det? Inputverdien tre, ja. Og vi skal regne ut output-verdien. Så da tar vi det tretallet der, og så erstatter vi det med x. Da får vi parentes. Det viktig her? Ja. Minus tre, opphøy de andre. Og da spør jeg spørsmålet, hva det nå som skal opphøyes de andre? Treeren, eller minusen, eller hele greia? Hele greia, ja. Så det blir minus tre,
gange minus 3. Og nå det relevant å spørre spørsmålet minus gange minus. Som blir pluss 9. Så disse to karene her, de er ganske forskjellige. Altså denne og denne er ganske forskjellige. Ja, det var bare en liten digresjon. Så om vi går fortsatt på side 105, så er det vi har sagt før, som sagt, det er litt repetisjon. Og det her er andregradsligning. Og hvis vi skal finne nullpunkter til en andregradsligning, så bruker vi ABC-formel. Hvis vi skal ha en førstegradsligning da, hvordan regner vi ut det? Analytisk, ja. Bare rett frem med regnesket til, og så sier jeg hva det betyr. Flytte alle x'ene på, og alt det andre på andre siden. Så deler vi og ganger vi med å gjøre det som vanlig. Så første gradsligning var kontroll på. Andre gradsligning har vi kontroll på, og svaret er ABC. Og tredje gradsligning da? Hvordan løser vi en tredje gradsligning og finner nullpunktene til en tredje gradsligning? Finner den verdien av x som gjør at en tredje gradsligning skjærer x-aksen? Hvis vi ser på side, dere trenger ikke å slå opp, vi kan slå opp for dere. Der, på side 74, så har vi oversikt over, her har vi første, andre og tredje gradsligning, det er det vi mener med første, andre og tredje. Og hvis vi skal finne nullpunktene for den der, skal vi se. Og hvis vi skal finne nullpunktene for disse, så betyr det å finne de verdiene av x, som er slik at f'en er lik 0, altså den skjære x-aksen. Skal vi se om vi får hele greia på skjermen, ikke sikkert vi får. Første gradsligning ser sånn ut, og den skal vi sette lik 0. Og hvor mange sånne nullpunkt har i første gradsligning maksimalt? Et, ja. Og da kan vi løse den med vanlig algebra på denne måten. Gange og dele og flytte alle x'ene på ene siden og alle tallene på andre. Dele og gange og styre her i. Andre gradsligning. Skal finne nullpunktene der. Det betyr at vi skal sette den lik null. Og hvor mange nullpunkt har vi maksimalt der? To, ja. Går det an å ha null nullpunkt? Går det an å ha null nullpunkt, ja eller nei? Ja. Hva skjer inni kvadratrotet her da, i det tilfellet når det er ingen nullpunkt? Det blir negativt, ja. Og kan vi ta rot av et negativt tall? Nei. I hvert fall ikke uten komplekse tallteori, som ikke er et tema her. Det stemmer. Og så er det tredje gradsligning som ser enda styggere og større ut. Og hvor mange har den maksimalt? 3. Kan den ha 0? Nei. Den kan faktisk ikke ha 0. For den vil før eller senere skjære. Tror jeg sier det rett nå. Ja, det tror jeg. Og hvordan løser vi det? Er det lett generelt det? Kalkulator, ja, prøv å feile metoden. Vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det, men jeg vil at dere skal vite at det er mulig, men komplisert med prøv å feile metoden. Eller det finnes også en tilsvarende ABCD-formel, men den er så komplisert at jeg skulle til å si til og med, jeg vet ikke hva det er. Ok. Da, tilbake til 105. Så
Så derfor så vil jeg bare gå fort gjennom det eksempelet her. Hvis vi går på side 106, så har vi et rødt eksempel og et blått eksempel. Og da ser du at det ene eksempelet, det var sånn. Røde med en pluss foran, og det andre med en minus foran. Og da skjønner vi at det ene er smiley face, og det andre er sad face. Og når vi tegner det her, så blir det sånn. Og da skal jeg bare forklare dere hva jeg mener med nullpunkt, selv om dere kanskje vet å forklare med skjæringspunkt. Hvor mange skjæringspunkt, nå bare løser vi det her grafisk, hvor mange skjæringspunkt har disse andre gradsligningene der? Det er enten to eller fire. Det er ett av dem er rett svar, og det andre er feil. Hvor mange skjæringspunkt er det mellom de røde og den blå grafen? To, ja. For skjæringspunkt, det betyr at det er den ene skjærer den andre, og der er det ene skjæringspunktet. Skjæringspunkt. Kan du skrive på dette? Det har dere på side 106. Kan du skrive på, på side 106, så sier du skjæringspunkt. Skjærings-PKT, det betyr at f av x er lik g av x. Da er de lik. Og da, på den måten, så kan vi finne x. Da kan vi finne x. Når vi løser dette her i dette tilfellet, så er den ene lik den andre. Hvor mange x'er finner vi da her nå, når vi gjør det her analytisk? Hvor mange x'er tror dere vi finner da? Ja, hvordan gjør dere tror at vi finner to x'er? For det er to skjæringspunkter, ja. Hvor er det andre hen da? Her er det ene. Hvor er det andre hen? I hvilken kvadrant? Fjerde, ja. Der er det. Er det nok en skjæringspunkt i andre kvadrant? Ja. Ok, hvor er det henne? Hvor er andre kvadrant henne? La oss ta det først. Det er her, sant? Der er andre kvadrant. Nei, beklager. Første kvadrant, ja. Beklager. Er det nok en skjæringspunkt i første kvadrant? Nei. Det er ingen skjæringspunkt her i første kvadrant. Er det nok en skjæringspunkt i tredje kvadrant? Er det nok en skjæringspunkt i tredje kvadrant? Nei. Men det var noen som sa fire skjæringspunkt. Hvor får du tallet fire fra? Og det er fire av ett eller annet her, og hva er det fire av? Nullpunkt, ja. To for hver graf. Og her ser du at vi har bare løst det ved grafisk. Det betyr egentlig bare å lese av grafen, og da blir det litt sånn cirka business. Og når det blir bare avlesning, så kan det være bomme litt rann. 2,45. Og hvis vi ser på det her da, hva den her er, sånn cirka. Så bare ser vi på dette her. Så tar vi og tar den opp sånn. Skal vi se. Nei, hva var det vi fant her? Nullpunkter var det vi fant, tror jeg. Skal vi se. Skulle finne nullpunktene. Her var nullpunkt. Og det er 2,45. Skal vi se om vi finner det her nå på grafen. Uff, da var vi ikke frem og tilbake. Se om det stemmer. Ja, der er 3. Ser vi? Her er 2, der er 3, og midten er 2,5, og det er litt til venstre for midten, så litt mindre enn 2,5, så det stemmer. Så vi ser da at grafisk og analytisk, det må stemme.
Da tror jeg har lyst til å gå på side 109 og ta et konkret eksempel. For det har vært mye teori nå, så la oss se på det her, bedriftsøkonomi. Alle slår på side 109, så tar vi det sammen. 109. Du jobber som økonomisjef ved ekspert på Molde Storsenter. I forbindelse med lansering og salg av iPhone 6 våren 14, ønsker du å finne hva slags pris som optimal for å maksimere fortjenesten. Du har, siden du har tatt faget bøk 100 bedriftsøkonomi, så vet du at totalt resultat gitt ved. Og nå har jeg lyst til å skrive opp det som vi trenger, men ikke mer enn det. Skal vi se, jeg tror jeg vil viske vekk så vi får hele tavla, for jeg tror jeg trenger det nå. Da vil jeg vise dere hvordan vi skal trekke ut den riktige informasjonen fra oppgaven. Men ikke mer enn det vi absolutt trenger. Og veldig forenklet sagt, så det vi trenger, det er stort sett ligningene. Og gjerne forklaring av hva variablene står for i det virkelige liv. Eksempel, side 109. Totalt resultat. Totalt resultat. Stemmer det? Jeg vet ikke om dere har kommet så langt nå i bedriftsøkonomi. Men stemmer det at dere bruker ofte totalt resultat TR? Eller har dere ikke kommet så langt enda? Har ikke kommet så langt? Nei. Men jeg tror dere gjør det etter hvert. Så får dere heller arrestere meg hvis de har brukt feil notasjon. Men jeg tror de bruker det. Men de skjønner hva det står for. TR, totalt resultat. Og så skriver hva de varierer med. En X. Og da skal jeg snart forklare hva X er for noe. Men det er altså, resultatet er jo inntekt minus utgift. Og inntekten, hvis du får, det kaller vi det altså totalt inntekt minus total kostnad. Kanskje jeg burde ha skrevet det. Så den der kjøper vi. At resultat, det er rett og slett inntekt minus kostnad. Så enkelt er det faktisk. Men spørsmålet er selvfølgelig, hva er inntekt? Og hva er kostnad? Hvor? La oss si nå at X, og det her er så viktig å forklare hva X'ene er. Det er altså antall TLF solgt, altså etterspørsel. Skal vi se, kanskje får det inn her. Etterspørsel. Og det er klart at resultatet og både inntekter og utgiftene, det varierer med antall telefoner vi selger. Det er ikke urimelig. Og hvis vi kaller P da, på pris, det er altså prisen på iPhone 5 som vi bestemmer oss for. Kjøper dere også at total inntekt, det er, skal vi se, total inntekt, det er P ganger X. Hvis hver iPhone koster P kroner, 2000, 3000, 5000 kroner, og så ganger du med antall iPhone du selger, det er inntekten din. Nå gjør vi verden litt enkel, for jeg tenker ikke liksom på spin-off-effekter som service i etterkant og sånne ting. Det er litt kompliserende bilde. Og sånn er det selvfølgelig i virkelige liv, men hvis vi forstår liksom hovedtrekka,
så det ikke noe problem å integrere sånne type effekter også senere. Men la oss ha det veldig enkelt nå, at anta at totale inntekter vår, total inntekt, det er bare pris gang antall vi selger. Og anta videre, nå skal vi bare få gitt noe I fanget, som kan være erfaringsbasert, og det kan være litt at vi modellerer litt statistikk og data vi har fra tidligere. Nå må vi bare gi dere en funksjon I fanget, og dere kan spørre hvor får du den ifra? Og det et godt spørsmål. Men svaret at vi da basert på sånn det har vært før om året, basert på litt erfaring, basert på litt historiske tall, så kan vi modellere hvordan kostnadene sånn noenlunde. Og la oss anta modell av kostnad. La oss anta at total kostnad varierer med antall solgte, da, eller antall produsert blir det her. Men la oss anta at antall produserte blir også antall solgte. Slik at vi tar inn til butikken bare det vi akkurat greier å selge. Og det altså 0,75 ganger x I andre, pluss 150 ganger x, pluss 85.000. Jeg har lyst til å skrive det under her, sånn, for å spare litt plass. Pluss 85.000. Sånn. Da, oppgave A. Da skal vi plotte total kostnad. Plott total kostnad som funksjon av x. Starter vi med det først. Hvordan tror dere den kostnaden går? Så hvis vi tenker oss et veldig enkelt diagram på den måten her, og så spør jeg spørsmålet først. Hva skal være på x-aksen, og hva skal være på y-aksen? Vi skal plotte den der. Da starter vi her først. Hva skal være her? X-en, ja. Altså etterspørsel. Antall solgte iPhone. Så da vet vi det. Her etterspørsel. Det kan vi gjerne skrive på. Etterspørsel. Og hva skal være på y-aksen her? Riktig, det total kostnad. Og den varierer med x. Så det når vi skriver tk av x på den måten her, så betyr det at det x-en skal være der. Det den som den uavhengige variabelen. Så allerede I output-verdien, så, eller output-uttrykket, så mer enn hinter vi hva inputen Og som sagt, input, output. Og nå skal jeg bare tegne, og det vi også får... blir bedt om I oppgaven det det her å plotte I dette intervallet slik at det har ikke hvilket som helst gyldighetsområde vi skal plotte I dette intervallet kan dere forklare meg hvorfor den grafen her befinner seg I første kvadrant og ikke I tredje for eksempel Fikk dere med dere det på bakerste benk? Hvorfor lever den grafen der, kostnad som funksjon av antall solgte iPhone'er, hvorfor lever den sitt liv I første kvadrant og ikke for eksempel I tredje? Hvis du hadde levd I andre kvadrant som her, hva kan du si om x'ene her da? Negativ. Går det an å selge minus 7 iPhone'er? Nei.
Det gir ikke mening. Så vi må holde oss her i første, og det går ikke an å snakke om, det går an å snakke om et negativt resultat. Det gir mening. Man snakker om negative kostnader. Altså kostnader hvis du får penger. Altså det er bakvendt. Slik at av sånne grunner så lever vi vårt liv i første kvadrant. Og den her, den, og vi skal plotte fra 0 til 500. 100, 200, 300, 400, 500. 100, 200, 300, 400 og 500. Og så tar vi 100 000 i slengen. 100 000, 200 000, 300 000, 400, sånn. Bruker dere det tegnet der i bedriftsøkonomi? Og det betyr 1000? Ja. Så da gjør vi det her for å spare litt nuller. 400 000, 300 000, 200 000 og 100 000. Se på den grafen der. TK, 0,75, 150 og 85 000. Er det smiley face eller sad face? Smiley face, ja. Når X-en er 0, altså når du selger 0 iPhone, før du har solgt den eneste telefon, hva er totalkostnaden da? 85 000, ja. Og hvis det er 100 000, så la oss si at her da er 85 000 cirka der. Og så vil den gå oppover sånn som dette, sånn noenlunde. Ja, det her er bare frihåndstegning da. Men er det der noe andregradsligning da? Det er jo ikke noe smiley face dette der. Det hadde det om vi hadde fortsatt på minus. For da hadde den gått sånn. Ja, på noenlunde da. Da har det her blitt en smiley face. Så det er en smiley face dette her, bare at vi har et begrenset gyldighetsområde. Av grunner som nevnt. Det gjelder bare for det går bare an å selge et positivt antall, eller null da, iPhone-a. Derfor må det leve sitt liv her. Så vi kutter vekk denne tingen her. Den er ikke relevant for oss. Hva vil dere kalle 85 000 i økonomisammenheng? Før du har solgt den eneste iPhone, så har du en utgift på 85 000, kanskje det har gått til markedsføring, promotering, du må bruke litt tid og administrasjon på innkjøp, lage et nytt utstillingsvindu, altså who knows. Og det må du gjøre før du har solgt den eneste iPhone. Så i økonomiske termer, det punktet her som er lik 85 000, hva vil dere kalle det der? I økonomisk sammenheng. Ja. Faste kostnader, ja. 85 000. Altså dette leddet her. Dette leddet der nå. Som står her. Det har du uansett hvor mange iPhone-er du solger. Får du solgt den eneste iPhone, så har du det, så er det utgiftene der. Faste kostnader. Og det er uavhengig av X-en. Men etter hvert da, som du begynner å selge iPhone-a, så begynner kostnaden å gå opp, for da må du også kjøpe innkjøpspris til, altså iPhone koster jo noe inn til butikk, og så legger du på påslag og sånne ting, som vi snakket om i forrige øving. Og så er det kanskje sånn at i begynnelsen da,
når iPhone blir lansert, så er det kanskje sånn at det er begrenset tilgang. Slik at du får ikke, det er så populært da med iPhone, at du får ikke, butikkene får ikke så mange iPhone de vil. Så hvis du skal ha veldig mange 400 iPhone inn til butikk i måned eller kanskje uka, for den saks skyld, da begynner det her å koste litt mye. Da begynner kostnadene å gå ganske mye opp, fordi at det er begrenset tilgang i begynnelsen. Du greier ikke å produsere nok og dekke etterspørselen helt i begynnelsen. Slik at hvis du skal ha veldig mange telefoner, for eksempel 500, så blir det ganske dyrt, også inn til butikk. Så blir kostnaden for butikken ganske stor. Ok, da tar vi og plotter det totale resultatet. Skal vi gjøre det tilsvarende her? Få her med neste oppgave. Hvor mange telefoner selges når det totale resultatet maksimeres? Løs oppgaven grafisk. Så vi skal ta totalt resultat og plotte den. Så skal vi bare se hvordan vi gjør det i prinsipp. Og den grafen, den vil jeg plotte ved siden av her nå. Ja, jeg tror jeg vil viske ut dette her for å... Oppgave B. Totalt resultat som funksjon av X. Den skal vi plotte, og det skal vi gjøre oppgave B. Men nå må vi finne et uttrykk for TR først. Og resultatet, det er jo samme som total inntekt minus total kostnad. Og så setter vi inn. Hva er inntekten? Pris ganger antall vi selger. Og hva er kostnaden? Det er per modellering det der, og det skal vi bare ta for gitt foreløpig. 0,75 x i andre pluss 150 ganger x pluss 85.000. Helt avgjørende med parentes der. Helt avgjørende. Og så har vi en annen modell her. Vi ser helt øverst her at prisen av X inn til butikk, prisen av X mener jeg, utsalgsprisen, den også har vi modellert. Se, det er modellering. Det er 1900 kroner minus hva det var? Minus 0,4 ganger x. Da vil jeg spørre et spørsmål. Hvilken type ligning er dette? Er dette en første, andre eller tredje grads ligning? Ja, det er førstegradsligning, altså en lineær ligning. Hvordan ser dere det? A ganger x pluss b, ja. Får det x opphøyd i? Ja. Og hva er bjørnar i dette tilfellet? 1900 kroner. Og hva er a'en i dette tilfellet? Ja, så går den her nedover, eller går den oppover? Stemmer. La oss fortsette med regnestykket der i neste time.